Det måner av banna sociala milon og banna sociala milar. Jeg har det at tøynda folk som leser opp det gløyer alt i kvarjumfall til dem. Det dår ikke skilja månen mellom kvarjumfall og kvønnfall. Banna du sociala milon, så banna du tøymon og jeg gjerra nekka. Så banna du te som tøyr vilja gjerra. Du bannar tøymon. Men bannar du tøyr, så utlukkar du tøyr, det vil säga tøyr sjálvar og alt som fåst vittor og alt det som det gjer. Jeg endur det ikke. Jeg bannar tøymon. Så bannar du tøymon og jeg gjerra nekka. Så har vi sosiale milane sjálver og især sjálvun vit og vilja, det har du ikke. Du kan ikke banna tøymon. Ja, banna du tøymon, så banna du folkene som arbeider vidt tøymon. Men banna du tøyr, så det, som jeg sier, så det forbøy at bruka tøyr her, til døms i skolen. Vi tar banna sosiale milar her av skolen. Ok, så det forbøy at bruka sosiale milar. Men har du banna sosiale milon, så det ikke det samme. Så slipper det ikke virke her. Så slipper det ikke gjøre det som det vilja. Det ikke det samme. Kvarjumfall og kvønnfall hver sutt, og ta modet for hånden få i høtte, til som skulle øydes for at du var førest, og skulle tåsa, og som vi skulle lusta etter å høre på, det lengan. Det vet ikke.